Et hvert skolebarn nå vil vite allting som er galt med norsk historie, men de vet nesten ingenting om hva som er bra ved norsk historie. Mm. Alle vet hva som skjedde med jødene i Norge under 2. verdenskrig. Men de nye generasjonene har jo ikke fått vite om den striden og de offrene som tusener, titusener av nordmenn gjorde. Krigsseilerne, de som dro til England, for å gjøre landet fritt. Hvilke offre? Mm. Og det er liksom en sivilisasjon som ikke klarer å verdsette seg selv. Hvordan vil det gå med den da? Hva skal til for å rive ned en revolusjon? Og det er jo det som Toynbee sier, ikke sant? Den begår selvmord. Mm. Den blir ikke drept. Den råtner innifra. Og det er jo det denne råten som Michel Houellebecq beskriver. Og derfor er han jo kontroversiell, ikke sant? For i hans historie så kommer det ikke til å gå bra. Mm. Det er nedover og nedover og nedover som vann i et sluk, ikke sant? Men enda verre, han sier ikke liksom at ja, men allting vi trenger å gjøre er liksom å, hvis vi bare får liksom gasset opp kvoten på noen et eller annet sted, så kommer dette til å gå, eller bare vi får kuttet CO2-utslippene, så kommer det, nei! Vi lever på halen av en sivilisasjon, vi står på skuldrene til mennesker som var bedre enn oss selv. Vi sluttet å prøve. Den impulsen til å, ja, la meg si det, til å dominere i kraft av at du er bedre. At jeg er flinkere enn deg. Derfor så har jeg en rett til å sette spillereglene. Sånn er verdenshistorien. Du kan opponere mot det. Sånn er verdenshistorien, sånn har det alltid vært. Det er et survival of the fittest. Nei, jeg er ikke tilhenger av sosialdarwinisme, jeg bare beskriver fakta. Mm. Svake sivilisasjoner går under, sterke sivilisasjoner overlever. Men det ser ikke så veldig bra ut for Vesten akkurat nå. Se på lederne vi velger oss. Jeg tror at liksom det at britene valgte å se seg om etter døra, liksom når alle journalister fråder over, ja, Boris Johnson, klovn, ikke sant? Men ok, greit, ta to steg tilbake og se på britisk historie. Dette er akkurat det tidspunktet britene ville kappe fortøyningene til Europa. Når Europa er i ferd med å låse seg fast i et overregulert rammeverk, hvor det ikke er rom til å bryte ut, og britene ser at, oi, nå kommer nesten all vekst til å finne sted i en annen verdensdel, og deres impuls til å være en frihandlende, skarpt konkurrerende makt, de vil heller være med på det. Mm. De kapper fortøyningene. Det er liksom, i britisk historie, det å isolere seg fra kontinentet, de gjør ofte det når kontinentet ikke står så bra til med kontinentet. De vil ikke være med mer. Men for oss, for Norge, vi har bundet oss opp i EU gjennom EØS-avtalen. Vi kommer til å være med på den reisen som Europa gjør. Gud bedre, liksom, det kommer til å være mange krisemøter, og Gud bedre, det kommer til å være mange strategier, og de strategiene kommer til å bli rapportert, og man kommer til å få totalt misvisende rapportasjer om at nå er endring på vei, ikke sant? Men det er ikke det, sier Houellebecq. Mm. Nå er vi siste kapitlet, og det er ikke raging against the dying of the light, som Dylan Thomas sa. Det er at, not with a bang, but with a whimper, altså lyden av Europa som går under er i Houellebecqs bøker liksom det skuffende stønnet der en mann når klimaks i en dårlig seksuell opplevelse. Det er lyden av Europa som går under. Ja, det var et veldig malende bilde. Ja, det tror jeg alle kan relatere seg til, i hvert fall. Både menn og kvinner vil ikke høre det ynke der. Nei. Og det er jo også noe grunn til at Houellebecq er dømt til å være en kontroversiell forfatter. Du nevner jo også den greske historikeren Herodot, som brukte bildet om et endeløst kretsløp, at vi som sivilisasjoner går fra barbari til sivilisasjon, til dekadanse, til barbari igjen. Så er vi da nå i denne, skal vi si, dekadanseperioden nå, eller? Ja, eller så som spør hvem som helst som ikke kommer fra Europa, som anser Europa for å være skakkjørt og dekadent på alle mulige måter. Og det er ofte vanskelig å være uenig med dem i det når du ser liksom vår kultur. Ta en titt på Eurovision på Melodi Grand Prix. Liksom. Det er jo ikke et tegn på at her går det skikkelig, skikkelig bra kulturelt. Men så er det jo det med at jeg har noe troen på demokratiet. Jeg tror at Ja, jeg forstår det, at av og til så går det dårlig med demokratier, av og til så roter vi oss opp i massevis av vås og
og vansker som vi ikke klarer å forløse, men så det det at vi har dette, vi har liksom X-faktoren, vi har det, den hemmelige ingrediensen, og det demokratiet, det opplysningstidens verdier, vi har ytringsfriheten, vi har religionsfriheten, som gjør at vi i stand til å erkjenne når det ikke godt nok, og da har vi muligheten til å kunne endre på ting. Og det jo derfor det så urovekkende at vi ser at meningskorridoren i denne situasjonen, når vi absolutt burde ha åpne diskusjoner om svært mye, så skrumper meningskorridoren seg inn på grunn av at da 68-erne gjorde inntoget på universitetet, jeg har fått høre alle disse historiene fra de gamle gutta som kjempet slagene med ML-erne. Det var stort sett folk fra venstresiden, folk fra AUF og fra SUF, fra SV, som gikk omgang med de revolusjonære AKP-ML-erne, og hindret dem i å ta over universitetet. Det var det som var målet. Det konservative gjorde også sin del, sa nei. Dere får ikke lov til å skape deres lille kommunistregime her på Universitetet i Oslo, ikke sant? Men så gjorde universitetet og de konservative og de liberale gjorde plass til dem, ikke sant? Så veldig mange av disse folka ble jo professorer. Rett fra kull og AKP-ML, rett fra dyrkediktaturet i Kampuchea til professorat i journalistikk. Men så viste det seg at da venstresiden vel hadde kommet til overtall, så viste de ikke samme bløtaktighet som det de konservative hadde gjort. De, i stedet for da å behandle det som slik man hadde gjort, om at det faktisk en verdi i å ha disse meningene representert, til og med ekstremister som AKP og ML. Så begynte man da sakte men sikkert å utrenske universitetet for annerledes tenkende. Det finnes nesten ikke konservative norske universiteter nå. Ikke på grunn av at det en konspirasjon, om at ikke å ansette, men det på grunn av at konservative er ofte menn, og hvite menn, det gir minuspoeng med en gang. Mm-hmm. Og så er det sånn tendens til at man har en tendens til å rekruttere folk som ligner på deg selv, og når da stadig flere er doktrinert på venstresiden røde fane, så rekrutterer de folk som har samme fordommer som seg selv, og da er det sånn på mystisk vis, og i alle prosesser, gjentatt 10.000 ganger om igjen og om igjen og om igjen, ikke sant? Så blir det stadig færre folk som tenker annerledes, som blir valgt inn, ikke sant? Og til slutt så er det ingen. Og til slutt så mener alle stort sett det samme, og til slutt så får man da høyere læresteder som intenst samfunnsskadelige. Og gjenoppdager de den akademiske friheten, og gud bedre som de oppdager den akademiske friheten, når noen da påpeker, sånn som jeg så med denne Cecilie Hellestveit, at noen sier, hva er det som foregår universitetet? Da søper de seg i akademisk frihet, ikke sant? Men vi liksom på motsatt vei, da vil konservative også ha samme, skal vi si, bias til å kunne velge å rekruttere blant sine egne hvis det var konservative som styrte institusjonene? Jeg tror ikke at det er et veldig troverdig scenario i Norge. Det finnes ingen institusjoner hvor konservative er i overtall. Men hypotetisk sett da? Hypotetisk, absolutt. Så, det er jo sånn at ulike regimer har en tendens til å overrepresentere seg på samme måte som at et teokrati vil fylle opp teologistudiene, og på samme måte som at i et kommunistisk diktatur så vil universitetet fylles av marxist-leninister, eller i et caudillo-styre, et militærdiktatur, så fyller man barakkene. Alle regimer har en tendens til å overrepresentere seg selv, men det var jo det som var poenget mitt. Ikke sant? Poenget mitt var, hva er det som gjør oss bedre enn andre? Vi demokratiene. Ikke sant? Nå lever bare 8,3% av verdens befolkning i fullskala demokratier. Stadig færre, ikke sant? Demokratiet har det tøft der ute, men hva skulle være styrken vår? Var jo nettopp det at vi var i stand til å ha en åpen debatt som gjorde at man kunne avkle dårlige standpunkter. Man kunne, og at gode standpunkter flyter og dårlige standpunkter synker i en endeløs, dekadent og motsetningsfull, praktfull diskusjon, et uenighetsfellesskap. Men hva skjer da hvis en gruppe mennesker overtar kommandohøyden som inngir mest legitimitet i debatten, altså universitetene? Hva skjer da? Og hva hvis de begynner å stenge ned hele forskningsfeltet? Har du lyst til å mene noe om klima? Nei, det tror jeg ikke. Har du lyst til det? Ok, skal vi se hvordan det kommer til å gå med det da. Ikke sant? Har du lyst til å mene noe om innvandring? Vi tar jobben din altså. Hva med kjønn da? Ta jobben din. Hvis du bør behandle meg som en håndgranat uten splint, for det er jeg liksom. Og universiteten i denne situasjonen, svarte ikke universitetene sånn som de burde gjøre med å kle seg opp i opplysningstiden og Voltaires drakt og si stopp.
Vi ikke den type ting, vi driver ikke med sensur ved universitetet. Det ikke spørsmål som ikke lov til å stille, det ikke konklusjoner som det ikke mulig å komme til. I stedet for så bøyer man seg litt etter litt etter litt etter litt. Og så til slutt så var det ingen tilbake til å si imot. Og det problematisk, det et sykdomstegn ved Vesten. Men det jo helt i tråd med hvordan Welbeck beskriver det i underkastelse fra 2015. Det akkurat sånn, som man spår det, at hva skjer da hvis da ytterliggående islamister tar over universitetet og bare implementerer sharia i universitetet? Hva kommer professorene til å gjøre? Bøyer seg. De innfinner seg, de underkaster seg. Det jo det som denne boken... Den hadde startet jo en debatt, og så kommer terrorangrepet på Bataclan, og så ble det litt en vanskelig hele greia, for dette ble jo veldig vanskelig for de som ønsket å opponere mot boka, som det all grunn til å gjøre. Det jo ikke sånn at jeg sier at ja, Michel Welbeck har rett i alt han sier. Bare ta det rett i året. Ikke det hele tatt. Dette bare perspektiver som du bør ha med deg i din indre dialog, og det jo det, derfor jeg sier les bredt, tenk dypt. Du bør lese ting du uenig i. Det jo sånn du blir bedre, ikke sant? For det prosjektet ditt det et barn som tror at de kan forandre verden. Det du kan forandre deg. Du har forbannet plikt til å forsøke å raffinere deg selv. Du må forsøke å være bedre enn det du ikke sant? Og det gjør du gjennom å utsette deg selv for tankegods som du selv ikke bekjenner deg til.